Så nå når vi har gjort all denne utregningen for Taylor-polynomet av e opp i x i andre, la oss se hva det egentlig er vi har oppnådd. Så la oss først tegne funksjonen som vi startet med. E opphøyd i x i andre. Så den ser sånn ut. Ganske smal. Men hvis vi gjør litt sånn her. Kanskje drar ut den litt. Sånn. Så kan vi begynne å tegne de ulike Taylor-polynomene. Og det første Taylor-polynomet, det vil jo være 1. Og Taylor-polynomet har jo sånn at hvis du har funnet et Taylor-polynom av n-te grad, så kan du også se Taylor-polynomene av lavere grad ved å se det du har regnet ut. Nå har vi funnet fjerde grad, vi har andre grad her, og vi har nullte grad borti her. Så en veldig dårlig tilnærming til denne funksjonen vil jo bare være det første leddet, som bare vil være en konstant funksjon som skjer akkurat gjennom det punktet som vi var interessert i. Taylor-polynomet av andre grad vil da bli 1 pluss x i andre, altså de to første leddene her. Så 1 pluss x i andre. Så vi ser at den har litt av samme, den har i hvert fall samme monotoni-egenskap som den funksjonen vi var interessert i. Så vi har kommet litt nærmere. Og så har vi Taylor-polynomet av fjerde grad, som er hele greia. Det blir 1 pluss x i andre. Ups. 1 pluss x i andre pluss en halv x i fjerde. Og her ser vi at vi har kommet litt nærmere. Nå har vi første grad her, vi har andre grad her, og vi har fjerde grad her, og vi ser at den siste vi kom frem til er jo helt klart mer nøyaktig i mye større grad enn de to andre. Og jo flere sånne ledd vi hadde regnet ut, jo nærmere ville den ha ligget den originale funksjonen. Så det var bare for å få det visuelle med. En ting jeg veldig gjerne kan påpeke med det samme vi er helt på her, det er at Wolfram Alpha har det er et ganske fint verktøy å bruke for Taylor-polynomer. La meg bare dra opp en Chrome-skjerm her. Så her har vi Wolfram Alpha, i hvert fall så mye som det er plass til på den skjermen her. Så la oss bare skrive Taylor polynomial av og funksjonen var e oppe i x i andre. Og det var rundt x lik 0. Så det vi får her er en del forskjellige ting. Vi får den generelle serierepresentasjonen for funksjonen. Og ideen her er jo at hvis du har uendelig mange ledd, så vil du få en sum her som er nøyaktig tilsvarende den opprinnelige funksjonen. Men det som er enda litt mer interessant er den grafikken du får her. Og det er en grafikk som viser deg ulike tilnærminger. Vi har jo den konstante funksjonen her, som er nulltegradsfunksjon, og så ser vi at vi har andre grads tilnærming her, og det er fordi at det er to prikker her, og så er det en linje, og så er det to prikker. Det forteller deg bare at det er Taylor-polynomet av andre grad. Det her er den tilnærmingen du kan forvente å få. Men hvis vi får den til å vise litt flere ledd her, så får vi med også fjerdegradspolynomet og sjettegradspolynomet og åttendegradspolynomet, og så ser vi faktisk at de gir en veldig fin tilnærming til den funksjonen, lenger og lenger ut for større og for så vidt også mindre x-verdier. Så ja, Wolfram Alpha er et veldig fint verktøy for å visualisere seg sånn. Når du sitter på eksamen, så har du kanskje ikke muligheten til å bruke sånne verktøy, men det er selvfølgelig noe som har ganske stor nytteverdi når du lærer deg om Taylor-polynomer, fordi, som jeg alltid har sagt, en visuell fremgangsmåte er alltid veldig fint å bruke når man skal lære seg et nytt konsept. At man lærer med eksempler, man lærer ved visuelle verktøy,
Og Wolfram Alpha helt klart noe som tilbyr veldig mye av det her. Så håper det her har vært lærerikt, og at du forteller meg hvis det ikke var det, og kanskje til og med utdype hvis du vet noe som jeg ikke har gjennomgått, eller du rett og slett har flere spørsmål.